Ok, blandingsvideo nummer to i dag. Nå er det første spillet, Mario Kart 8. Luigi. Og jeg er Luigi. Hva i huleste? Tog dette. Vi begynner med Yoshi Valley. Ok, håper dere klarer til Bubble. Og jeg skal til høyre side. Ja, forslå kanskje til høyre. Så nå er det bare bomber? Ja. Ah. Og ingen computer da. Er det bare oss to? Ja. Ah. Ja! Damn. Åh, det skulle melt. Boom. Hva slipper du bare ut bomber overalt? Bomber. Nei, han hadde kjent seg bare forbi det. Au, au, au. Nei, nei! Kan vi nå, kan vi nå? Nå tar vi Mumu med deg.
De kan ha mormor med deg også. Og nå er det fortsatt ballongmamma. Og jeg ser deg. Ja. Kom her, for det er så fort. Du satt inn, ja. Ja. Jeg kastet den på deg, men du kastet på meg. Jeg kastet ikke, jeg holdt den i ro. Men du kastet forbi meg, så jeg holdt den i ro. For du skjønte rett i ro, men jeg hadde bak meg. Ja. Ah. Ok. Kan vi ta mormor med deg hos nå? Det er den vi er på. Har vi? Ja. Yay, mormor med deg. Ok. Gå. Oi. Ja. Jeg er alt for mange med deg. Jeg liker sånn. Jeg tenker ikke sånn. Drep kuna. Kan du se på hva jeg gjør på din skjerm? Ja. Ok.
Skal man slappe den? Ja. Hvis vi ikke får spille på den da. Nei. Du er fem og kua. Jeg tok ikke kus på den. Aha! Jeg kommer til jokke her. Gull? Ja. Yay! Kanskje det er litt. Bare ikke på første plass. Kan jeg kjøre et spill? Super Mario 3D World! Ok, jeg er tilbake. Skal vi se. Kan det gå? Hva er det for at jeg gjør det som jeg gjør da? Jeg tenker stå alltid i ro her. Og så er det jo... Det var så lenge siden jeg spiller her, fordi som vet det. Så jeg er ikke... I god spillformat at vi bare spiller her. Og det er liten tid på å fjerne den. Seriøst da, Jan. Oi! Klokken er bare... Gjør det som er i god her. Så det. Ok, så går det. Wow, det var faktisk veldig bra. Tok ut nesten 2 personer på en. Wow. Ark. No. Ark. Ha. Ja! Okay.
ikke løpe. Ah. Mamma. Jo. Kom. Nei. Nei! Ok, en gang til. Bra, husk hvorfor jeg sitter og spiller dette spillet. Seriøst! Angry Woman. Det er sånn angry person i mål. Now it's angry woman. For meg er maybe angry woman, man. Skifte spillet og ta av. Det kommer på hvor lange videoen har vært. Og det ble slutt. Så farvel og ses neste video forhåpentligvis.